Da er vi på lufta igjen her fra TV Visjon Norge med studio direkte. Og nå kan det jo godt hende da at i løpet av en kort andakt som jeg skal holde nå, så kan det skje store ting. Hvis du nå lytter til det ord jeg har å bringe deg i dag, så kan store ting skje. Store ting kan skje hver gang Guds ord forkynnes. Hver gang evangeliet bringes ut, så stilles vi innenfor de store muligheter. Vi lever i en tid med mye åndelig forvirring. Vi opplever at det strømmer innover landet vårt. Det ene eller det andre av alle slags rare ismer og religioner. Så man kan bli litt forvirret når vi opplever det. Så mange ting er å si om det, det skal jeg ikke bruke mye tid på. Men alt det som strømmer inn, alle sammen hevder at de har det rette. Det hevdes at de har skjønt det. De har forstått det. Vi andre har ikke skjønt noen ting. Det er bare det at det spørs om det er sant. Det hevdes nemlig at det ene er like bra som det andre. Det som var før, det er ikke så mye verdt. Og vi kan velge å vrake på øverste hylle, og så kan vi velge det som vi synes er best og bra for meg. Vi kan passe det som, vi kan velge det som passer den enkelte av oss. Det er bare det at det er ikke sant. Det er fullstendig feil. Det er kort og godt en løgn. Det ble hevdet av en stor kirkeleder, jeg kan gjerne si det med en gang, det var ikke den nåværende pave, han har også sagt noe om det, men den forrige paven, han sa noe at det går en vei til Gud fra alle verdens religioner. Det finnes altså en vei ifra alle verdens religionene som fører mennesket fram til Gud. Det er bare det at det er en stor løgn. Det er en fullstendig misforståelse, for Bibelen lærer, det er bare én vei som fører oss til Gud, og det er Jesusveien. Det er vei nummer én, riksvei nummer én til himmelen, heter Jesusveien. Så kan de andre mene og si hva de vil, det har de lov til. Men jeg sier igjen, det er løgn, det er falsk lære, så det gjelder for oss å stå på evangeliets klare ord. Det er bare at hvis det skulle være sant, da lyver Bibelen. For Bibelen lærer oss. Det står, nå skal du høre, det står nå her i kapittel 4, vers 12 i Apostlenes gjerninger. Det er Peter som sier det, med en helt bestemt bakgrunn. Og så sier han, og det er ikke frelse i noen annen. For det finnes ikke noe annet navn under himmelen gitt blant mennesker, som vi kan bli frelste ved, så kan det ene etter det andre presentere sin teologi og sin lære, men Bibelen taler tydelig og klart, det er intet annet navn under himmelen som er gitt oss til frelse enn Jesu navn. Og da er det viktig for oss som tror på Bibelen, å være frimodig og stå i denne åndskamp vi nå står i. For Bibelen, hvis du legger sammen alle bibelversene, du kan begynne i 1. Mosebok kapittel 1, og så ender du i åpenbaringsboken kapittel 22, vers 17 eller 18, legger sammen alle disse enkelte bibelversene, så får du en sum. Vet du hva den summen er? Summen av Guds ord, det er sannhet. Så kan de andre hevde hva de mener er sant, men det som betyr noe, om som til slutt, for det avgjørende og siste ordet, det er hva Guds ord sier. Og så må vi da være frimodige på det. Og da er det viktig at vi får lov til å være frimodige i dag også. Det å bli frelst, det er knyttet til navnet Jesus. Vårt mål er å vinne mennesker for himmelen. Og la meg ha en liten opprydding på det. Jeg leste for en stund siden om en,
om en leder i et stort varehus. Han fikk besøk av Gud, og så sa Gud til han, «Jeg har kalt deg til en tjeneste i mitt rike. Jeg har kalt deg til en tjeneste på misjonsmarken.» Og denne mannen var ingen personlig kristen. Det hender noen ganger at Gud kommer på besøk til ufrelste mennesker også. Det gjorde denne mannen og opplevde det. Og han forsøkte å slippe unna, for han skjønte alvoret. Han unnskyldte seg med alle slags unnskyldninger. Så slo han det siste i bordet og tenkte, det får holde. Så sa han, ja, men kjære Gud, jeg tilhører jo ikke noe kirkesamfunn. Vet du hva Gud svarte? Ikke jeg heller, sa Gud. Nei, Gud tilhører ikke noe kirkesamfunn. Men Gud er en Gud til frelse for mennesker som søker tilflukt i Jesu navn. Gud være lovet for det. Ingen har monopol på det. Nei, men evangeliet forteller hver den som tror og bekjenner Jesu navn skal bli frelst. Og så var det da noen da som mener det at det å bli frelst, det er noe, en klam hånd over livet. Det. Da mister du all livslykke og livsutfoldelse, og det blir ganske tørt og kjedelig. Nå skal du høre, det igjen er den store, total misforståelse. Det er sant som Bjerkreim synger, han tek ikke glansen av livet, den frelstar som kaller på deg. Først da kan du for alvor du leve, når Jesus forfyller deg på vei. Så det er sannheten. Og det er millioner av mennesker rundt omkring i verden. Her står en av dem og kan si av hele mitt hjerte, Jesus tok ikke glansen av livet mitt. Han ga meg livet med innhold, med mening og med det som gjør at det er verdt å leve som menneske. Så det tilbudet, det gjelder alle mennesker. Du som lytter, som ser nå, kanskje kan nå deg akkurat nå. Og så var det himmelen da. Ja, forresten, vil du til himmelen? Jeg har møtt mange mennesker, jeg har spurt om det. Jeg kan bare akkurat nå erindre blant alle de hundrevis og tusenvis kanskje av mennesker jeg har spurt om det. Så kan jeg bare nå huske én. En mann jeg kjente fra min barndom. Og han sa det med klare øyne. Nei, han ville ikke til himmelen. Han trodde ikke på himmelen, så det var han ikke interessert i det hele tatt. Nei, men kanskje du er interessert, som lytter og som ser nå. Og nå skal du høre. Det er så slik, skjønner du, at veien til himmelen går om Jesus. Og da er det godt å tenke på. Jeg skal gi en liten illustrasjon på det. Det var en prest en gang som ble besøk av en dame, som kom til ham med et stort problem. I hvert fall stort for henne. Og så sa hun, jeg skjønner ikke, sa hun, med min beste vilje, at den som lever et pent og pyntlig moralsk riktig liv, ikke har større sjans til å komme til himmelen enn den som lever et umoralsk og syndig liv. Nei, det kan hende noen tenker på det. Kanskje du også har tenkt på det? Da synes jeg presten svarte veldig flott. Han sa til henne, sett nå det da, sa han, at du og jeg bestemmer oss for å gå på konserten som skal holdes i byen i kveld. Vi går til konserthuset, og vi kommer fram, og så oppdager vi det, at billetten til konserten koster 500 kroner, og jeg har ingen penger på meg, men du har 100 kroner på deg. Hvem av oss er det som kommer inn da? Nei, sa hun, etter å ha tenkt seg om, da kommer ingen av oss inn da, sa hun. Og det er det som er sant. Men, sa presten, hør nå. Da sa han, sett nå det da, sa han. At her kommer det en mann gående, her vi står utenfor, det kommer ikke inn noen av oss. Så kommer en mann gående nå, og så tar han opp penger av egen lomme, og så betaler han billetten for oss begge to. Hvordan går det da? Og, sa hun, da kommer vi inn begge to da, sa hun. Og hør nå, det er evangeliet. Det er en som har betalt billetten til himmelen for oss alle sammen. Du har ingenting å betale med, ikke jeg heller. Ingen har noe å betale med.
Ingen har gangbar mynt som gjelder for Gud. Men Jesus har ordnet det for alle sammen. Han har betalt billetten til himmelen. Det gjorde han den dag han døde for oss på Golgata kors. Da betalte han billetten med sitt eget blod. Det gjelder bare for oss alle sammen å ta imot billetten. Den er ferdig. Den venter på deg. Og jeg ber deg nå i Jesu navn at du skal komme. La oss be en kort bønn sammen. Takk, Jesus, at veien til himmelen har du banet for oss alle sammen. Ja, Bibelen sier du har banet en åpnet, en ny og levende vei for oss, som fører oss fram til samfunn med Gud, og veien til himmelen, den er i orden for alle som vil gå den. Hjelp oss alle å ta imot den kvitteringen, for du har betalt den med ditt eget blod. Hjelp oss, Jesus, at vi alle kan samles hjemme hos deg. Det ber vi om i Jesu navn. Amen. Og med meg som den første gjesten, han er ingen ukjent for dere eller for noen av oss, Gaudet M. Troos, velkommen. Tusen takk. Takk skal du ha. I studio direkte. Takk skal du ha. Og vi er inne i juni-innsamlingen, Gaudet, og det er jo egentlig hvert år en veldig viktig innsamling for oss. Ja, det er det. Vi nærmer oss mot ferie og, ja, og tid, og vi går litt mer aktiviteter i ferie egentlig. Men juni er veldig viktig for oss, så vi strekker oss videre over sommeren. For vi har jo en innsamling stort sett da i juli. Ja. Men mange av de samme kostnadene går hele veien. Ja, og enda altså i juli egentlig. Vi har ekstra kostnad fordi vi går rundt og har konferanser. Og ja, det koster oss litt mer å gå, ja, og være under råd med store TV-apparat og produsere ute. Og i år vi har to hovedkonferanser. Det er Himmel og Hav, og også det er Evangeliesenter, som er store, to store velsignelser til å se over hele Norges land. Men det blir jo også spennende helt til starten av juli. Ja, fordi det er, vi har jobbet med TV Visjon Sverige, som er en søsterkanal til Visjon Norge. Og det vi har vært i tre år, og i året, første år, vi gleder oss at vi sender flere store konferanser fra Sverige, og så Visjon Sverige dekker det. Og det er en som går akkurat nå, som heter Torp-konferanse, det er EFK. Og det er nesten 3-4 tusen mennesker som dukker opp. Og så vi har en annen konferanse som heter Hønekonferanse og New Wine. Det er tre store konferanser rundt kanskje 10-11 tusen deltakere som kom gjennom. Og der vi får det beste av de kveldene og sender det på Visjon Norge i første to uker i juli. For i går kveld var jo Sebastians sett på lufta. Ja, det var fantastisk. Mange blir frelst, og det var veldig sterk og herlig vitnesbyrd fra Sebastian. Og det gikk på Visjon Sverige, og det kom med i begynnelsen av juli på Visjon Norge. Så dere som ikke fikk med det, kan bare være på kanalen her, for den kommer da i starten av juli, og da er det også, som du hører her, Sebastian Stakseth, som også er på talelista. Men realiteten for oss har jo Jan Hanvold vært inne på, Gaudet, og det er at det ser ut å virkelig drøye for oss å komme tilbake til Øvre Eikevei. Ja, det ser ut at selv om det er en politisk vilje, og Drammens kommune ga en signal på det, men det er flere ting med det tekniske etaten som må være på plass. Og det ser ut at det blir vanskelig, og det tar lengre og lengre tid. Og derfor, selv om vi prøver hva vi kan, men det ser ut at det blir ikke som vi forventet, at det blir neste, i begynnelsen av juli, som vi forventet. Og det betyr at i høsten vi finner en annen utfordring, og det er den største utfordringen for oss, at vi må samle folk igjen. Mm. Og derfor vi måtte jobbe med det prosjektet som ligger foran oss nå, og det er andre etasje her i Mjøndalen. Ja, for det kan også være slik at kostnadene for å komme tilbake kan rett og slett bli for store for oss. Ja, fordi vi har begrenset tid av den tillatelse de har fått. Mm. Det var to år, og de legger foran oss en del krav at vi måtte installere i bygget for bare det begrenset tid. Og da vi må vurdere hvor mye det koster, kan være en stor kostnad. Og derfor er det verdt å gjøre dette for det kort tid eller ikke. Og det er det vi undersøker nå. Så vi skal komme tilbake til det vi holder på med her. Det skal dere få se. Vi skal også vise den
I kveld vet du det at vi er kommet i gang opp i antallsgaudet. Men når vi nå har juniinnsamling, så handler det jo om alt det vi står i. All produksjon. Og alt det vi gjør. Og vi skal jo få etter hvert et innslag her, kan du si litt. Vi har mye som foregår hele tiden på Visjon Norge. Det, selv om det er ferie eller ikke ferie, det er mye produksjoner som går. For eksempel kan jeg bare nevne en produksjon der vi produserte med Carl Gustav Severin, en ny serie som han reiste til, vi reiste til Sverige og filmet han. Den serien er veldig populært, og det koster også å reise og ha en TV-crew som går og filmer og kommer tilbake og redigerer det. Vi jobber med barne-TV, så vi produserer en del nye programmer som koster mye. Så de produksjonbiten går hver uke. Mm. Men vi gleder oss til å se nye programmer, fordi vi må ha nye programmer, og vi må kommunisere evangeliet til de voksne og de barna. Så derfor vi er opptatt av at vi produserer de som kan la evangeliet gå videre i Norge og Sverige. Og så i samme tid, vi har mye å gjøre her i bygget, og det vi står foran en stor utfordring, at vi må jobbe med bygget og gjøre det ferdig, det andre etasje, og det er en stor kostnad, fordi vi måtte rydde opp. Det har vært en gammel bygg som har vært mye ting som måtte bare ryddes og bygge det på nytt. Og det vi er i prosessen nå. Ja. Før vi ser mer på det, Gaudet, så bare det å en produksjon, så er det ganske mange. Ja. Og det, når du starter TV klokka 8, du bare ser at kameraet, alt er klart, og alt går med en gang, alt treffes. Men det er mye mer arbeid, gå bak scenen, behind the scenes, som du sier, til å bare treffe med kamera, med lyd, med scenografi, med forberedelse. Og derfor jobber kanskje 10 eller 15 timer til å gjøre ting klart til denne kvelden. Og vi har en slag som viser litt grann hvordan er det, hvordan det går til å forberede for en sending. La oss se på det nå. TV er kostbart, og det å lage TV-program krever mye ressurser. Jeg har fått lov til å være med bak kamera under Rich Vera-konferansen i mai 2019. Og her får jeg følge crew i sving både før, under og etter kveldsmøtet som ble sendt direkte på Visjon Norge på selveste nasjonaldagen. Dette ble dokumentert med min mobiltelefon. Ja, gratulerer med dagen! Dagen. Dag er det 17. mai. Ja, det er det. Hipp, hipp, ja. Og vi forbereder konferanse med Rich Vera. Ja. Gøril, du skal fotografere. Og hva skal du? Jeg skal filme. Før sending er det mange forberedelser som må gjøres. Teknisk leder for kvelden må sørge for at alt av teknikk fungerer slik at både bilde og lyd kommer fram til seerne. Ja, vi har fått satt opp, og mye av det er testet. Da er det bare de siste finjusteringene, så er vi klare. Så du garanterer at det ikke blir noe teknisk tull i helga og i kveld? Altså, garanti, det er jo litt vanskelig å gi, men vi skal gjøre det beste vi kan. Kameraene må også finjusteres. Og zoomen må stilles inn. Ja, selv TV-sjefen må av og til trå til bak kamera. Men bilder er bare en liten del av TV. Lyden må også være på plass. Er lyden på plass, Rune? Det begynner å nærme seg. For lovsangen må gjøre sine tester, og lyden stilles inn. Oppe på callsenteret gjøres også forberedelser. Regi tar siste finpuss med festpyntet programleder. Og siste finpuss gjør også Jan Åge med trompeten. Hei, Jan Åge! Hei! Du driver og øver? Ja. Hva skjer? Nei, nå skal vi spille... Jeg skal spille litt i kveld, og så skal jeg styre litt lyd også. Så blir det først spilling, og så blir det litt lyd etterpå. Nå er det bare sangene som må klargjøres for at gjestene og seerne skal kunne ta del av lovsangen. Vi er klare for sending. Siste finpussen skjer nå. Og da er det å skrive inn tekster til lovsang og passe på at kaffen er klar og at alt er redo teknisk da. Forberedelsene er unnagjort. Sjefen for alle møteverta. Ja. Hva er navnet ditt? Stein Inge. Stein Inge. Tror du det blir bra i kveld? Hver gang.
Hver gang. Yes. Nå kan gjestene komme. Har dere forventninger til i kveld? Ja, vi veldig spente. Og med en forventning i luften, det nå det vil vise seg om forberedelsene har vært gode nok. That's what I'm here this time. Og det derfor jeg denne gangen. Now I love to pray for the city. Jeg elsker å be for de syke. I love the power of God. Jeg elsker Guds kraft. But I know. Men jeg vet. Freedom is coming to your nation. At frihet kommer til deres nasjon. På kontrollrommet jobber crewet med å sette sammen bilder og lyd fra det som skjer i salen ut til våre seere. It's the anniversary of your independence. Det nasjonaldagen deres. I mean, that's a significant time to be in your country. Det snart midnatt, og TV-kameraene nå slått av. TV-sjefen fornøyd med egen innsats? Ja. Hvordan gikk det? Jeg vet ikke. Jeg må snakke med regi og se hvis jeg klar til å gjøre bra jobb eller ikke. For meg selv, jeg likte å være på kamera igjen. Det var lenge siden. Det var gøy. Før vi kan gå hjem til noen timers søvn før neste sending, må det bare en liten debrief til. Heldigvis, etter mange timer på jobb, kunne alle legge seg med visshet om at alt fungerte som det skulle. Ja, det var Solveig Graff som reporter der, som da en del av redaksjonen her i Visjon Norge. Ja, Gaudet, hvordan opplevdes? Dette var jo selveste 17. mai. Ja, det var 17. mai, og jeg måtte jobbe denne kvelden som fotograf. Ja. Så det var veldig gøy å bare være med on the floor og oppleve den praktiske biten. Fordi jeg jobber mye med administrasjon og sånt for TV-avdeling. Så det var veldig gøy. Men det er en gruppe som jobber veldig intenst sammen i produksjon. Sånne produksjon mellom 8 og 10 stykker som jobber dedikert for en kveld til å gjøre den jobben som du går flytende og alt fungerer. Så det er veldig spennende. Og så vi vet at det går på over mange tusen hjem, så ja. Det er veldig spennende. Ja. Vi har mange flotte medarbeidere. Ja, absolutt. Veldig flinke gutter og jenter, og de står på. Og vi har... Jeg regner med at vi er en av de høyeste antall timer i Skandinavien som har live broadcast hver eneste kveld. Fordi vi har hver kveld Vi har på Visjon Norge 6 eller 7 dager i uke, og Visjon Sverige 5 dager i uke. Så det er veldig travelt og veldig, veldig spennende. Ja. Ja, men så bra. Vi er jo da... Nå sitter vi jo i Mjøndalen, som vi har fått lov å være noen måneder nå. Ja. Og dette er da et bygg regulert for media. TV Buskerud var her i sin tid. Og vi skal nå videreutvikle dette bygget. Og bakteppet er jo denne usikkerheten, ikke sant? Må komme tilbake til Øvre Eikevei. Det er også en begrenset tid uansett. Hvordan går arbeidet her i bygget nå? Arbeidet på første etasje. Vi er nesten ferdig med alt. Og vi brukte det siden januar-februar. Så vi er veldig fornøyde med det. Og det fungerte som det skal. Men det som er litt utfordring er at vi har folk på flere steder, som noe gjester går, noe andre steder, noe jobber fra hjemme. Og det er ikke optimalt, så vi måtte utvikle andre etasjer her oppe for TV-avdeling til å lage en del kontorer og spise salen og møterom. Og det vi begynte med. Og det første ledd vi jobber med er at vi bare rydder opp rive de ting som gammelt, og begynner å bare jobbe fra scratch og bygge dette som en modern kontor som skal være med oss en del år. Ja. Og der vi har vært nå i nesten en og en halv uke, og vi jobber med det, og det går bra. Det går sakte, men det går sikkert bra. Ja da, det er en god del å gjøre. Ja, det var masse gamle veggene og sånt som det er begrensning lys inn i andre etasje på en side, den venstre side. Og derfor vi åpner opp der vi bruker hele området til maksimalt, og så blir en belysning mye bedre. Ja, vi skal jo snart se dette innslaget som også ble vist på mandag da. Ja. Hvor vi presenterer det arbeid som foregår. Ja. Da er vi tilbake her. Tusen takk for at dere med. Så det blir spennende når vi går ut av denne kvelden, Gaudet, hvor yes. Vi er på søyla, vet du. Ja,
Veldig spennende, og vi veldig takknemlige at folk med, og folk støtter oss hver skritt i dette prosjektet. Så tusen, tusen takk at dere står med oss i bønn, og også med gaver. Ja. For det handler jo om både å være med på å sørge for at vi får gjort antasjen ferdig, som gjør gavdet at mange av de ansatte kan komme tilbake hit. Ja, det vi har vi har rundt 25 stykker som jobber i TV-avdeling, og det er akkurat nå på første etasje ikke alle har plass, så vi plasserer redaksjon og barne-TV og Israel-kanal og booking og forskjellige steder, og det vi vil gjerne at vi samler alle folk på et samme sted og jobber sammen dedikert. Og det er derfor vi føler at det er viktig at vi gjør dette klart, så vi kunne flytte inn. Ja, så det som dere er med på, blant annet denne juni-innsamlingen, det er å være med og finansiere da innredningen av annen etasje. Vi snakker om 1,5 til 2 millioner. Vi har vel ikke kostnadene helt på plass, Gaudet, men omkring rundt det. Skal vi se det innslaget som du og jeg var med på? Ja. Nå. Ja, da har vi kommet til Mjøndalen, hvor vi har vår base nå, og studio. Og som dere vet, så sto jo første etasjen ferdig for flere måneder siden. Her har vi kontrollrommet, og vi har teknisk rom, og vi har redigering. Og her har vi greenrommet, og her har vi da selve studio, vet du. Og dere i den store Visjon Norge-familien har vært med å sørge for at denne første etasjen står klar, Gaudet. Ja, og det som er bra her, Arne, at ting er modern. Vi bytte for eksempel lampene. Ja. Det var veldig varmt i studio, så programledere sitter, du opplever det, det blir veldig varmt. Ja. Men nå med de nye lampene, vi sparer mye penger i strøm, og samtidig er det veldig behagelig å sitte i studio 3 timer uten å svette. Og nå vil vi opp i antasje, Gaudet, hvor vi virkelig nå har fått kommende i gang. Ja. Og hvor viktig det er å få samlet troppene flest mulig her nede i Mjøndalen. Absolutt, fordi det er nå vi har resten av TV-avdeling. Mange av de ansatte jobber enten i Gjestegård eller andre steder. Og det er det vi må samle dem. Og her blir en del kontorer på begge sider. Og det som er viktig er at vi vil gjerne ha moderne kontorer, så vi har litt mer lys, dagslys kamin. Ja. Så det de holder på med nå, det er å rive vegger. Det har jo vært et veldig nedtrukket tak. Ja. Det har vært mørkt her, men nå har vi byggmesterne på plass, Jan og Per, i dag, og river her. Og det er flere andre også som jobber her, men ikke akkurat nå. Og så vi har gammel himling og gammel ventilasjon, som er ubrukelig, så vi måtte bare ta det som er alt som er gammelt fra 40 år. Og så ser vi jo inn der hvor mørkt det er. Ja, her er... Men nå åpner de opp, for at vi har jo vinduer bare på den ene siden. Ja, her er det veldig vanskelig å sitte og jobbe, fordi det finnes ikke dagslys. Så det er en ny måte vi skal lage det, lage møterom og kontorene, men alt med glassveggene, så de har dagslys kamin. Ja. Så dette blir bra, og innen denne måneden er omme, Gaudet, så tror vi det at vi har rivet i Jesu navn alt her oppe som skal rives. Det er ikke en veldig stor plass, så vi må bare finne en kreativ måte å bruke alle steder som vi gjør i første etasje. De er de gamle toalettene. Nei, det er ikke lys her nå. Ja, men lys er koblet fra. Vi må gjøre det. Ja, vi må det. Koble fra, men de toalettene, hvis vi bare renoverer det og gjør det litt oppdatert der. Vi har 2 toaletter her, og det er jo veldig bra. Og det blir vaskerom. Da får vi dusjrom eller vaskerom der da. Og her, Gaudet, så ønsker du å ha redaksjonen. Ja. Så inn her vil bli en del av redaksjonen, men alle skjønner at dette må ned, så blir det så mørkt. Dette må ned, det blir veldig mørkt, så vi hadde også en åpen løsning med flere kontorer her, og kjøkken bak der. Og der skal det åpnes opp også, så vi får utnytte arealene, enn å ha så mye vegger. Vi ser da at takene her, de må også renoveres, og ikke minst på grunn av ventilasjonsanlegg som må opp på nytt igjen. Ja. Derfor så er det bare sånn. Så Gaudet, vi er så takknemlige for den store Visjon Norge-familien som står med.
Og det vi veldig takknemlige. Vi vet at det mange som ber for oss, som står med oss. Og det har vært det mange flere prosjekter, men her også når vi bygger hjemme, vi tenker at dette blir et sted som vi vil være fremover. Og det veldig, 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 veldig bra å se hva vi har gjort i første etasje, men også nå det kom til den andre etasje. For også bygge det opp skritt etter skritt. Og modern miljø, og også i samme tid, er veldig effektivt. Ja, og her handler det jo både om elektrisk opplegg som skal inn, rørlegger opplegg, ventilasjon. Så vi snakker jo om en ganske grei sum da. Ja. Vi har vel ikke helt oversikt, men halvannen til 2 millioner vil vi nok trenge, Gaudet. Ja, ja. De hovedinvesteringen er ventilasjon. Selvfølgelig. Det er krav. Og elektrisk opplegg. Elektrisk, med alle de nye elektriske. Ja, det er de viktigste postene. Ja, og så veggene. Det er nye, og veggene, selvfølgelig. Veggene og himlinger og sånn, og installere de kontorene. De alt koster. Ting. Yes. Men vi tror at, våre partnere og seere i den store Visjon Norge-familien vil være med å sørge for dette. Og vi har jo nå, ikke sant, juni-innsamlingen. Og vi tror at de vil være med sammen med andre utfordringer vi har for å sørge for vår økonomi. Ja, og så tenker jeg at dette er investering. Dette er ikke bare for en måned, men dette er investering til fremtiden for Visjon Norge. At dette her vi skal være her for lenge og investere i dette. Det blir kontoret for 25 ansatte som jobber. Ja. Mellom 25 og 30 stykker som jobber daglig. Her. Mm. Og det skal jo bygges ut videre, men dette er jo da dette neste byggetrinn. Ja. Men når du sier investering, så handler det altså om engangsutgifter, dette her. Ja. Det er ikke drifts. Dette er en kostnad for fremtiden, for mange år fremover. Ja. Ja. Så tusen takk for at dere står med oss. Og be for oss, be for alle praktisk arbeid, at det går gjennom og alt fungerer som det skal. Da vi tilbake her, Gaudet, og det har jo gått noen dager siden vi tok opp dette før helgen, og det har skjedd en del. Ja, ja, det er nesten de veggene der, det er borte, er åpen, så de jobber, og det går videre. Ja. Så vi ser forandring hver dag, det er gøy. Vi gjør det. Ja. Så bra. Når er du tenker at dette skal stå ferdig, da? Nei, jeg tør ikke å si en dato, men vi skal ha litt i juli en ferietid, så jeg regner med i høsten. Vi må flytte inn i høsten, en tid i høsten. Ja. Men det er flere ting der vi må jobbe med ventilasjon, vi må jobbe med elektrisk anlegg, og koble til alt på plass, og så veggene kom etterpå. Så vi håper september, en tid. Ja, september. Ja. Gaudet, du er TV-sjef her på Visjon Norge, og jeg har en opplevelse av at du står på 24-7. Det er mange ting å følge opp og følge med på. Ja, egentlig jeg følger opp to kanaler, Visjon Norge og Visjon Sverige. Ja. Vi har veldig, veldig flinke medarbeidere i begge, i Visjon Norge og Visjon Sverige. Visjon Sverige er litt liten, så lenge med Visjon Norge. Så det er mye å følge med. Og så det er ikke bare en jobb fra 9 til 4. Det er noe du lever i 24-7, og så alltid enten du følger opp ting eller du planlegger, så det er døgnet rundt. Men Gaudet, som du nevnte, det er også etter hvert mange flotte medarbeidere i Sverige. Vi. Og var innom Torp-konferansen i går, og jeg fikk nærmest lyst til å ta en tur for å besøke dem. Det er så flott å se at det skjer så mye flott også i Sverige. Viktig i forhold til å utbre evangeliet. Det er veldig viktig tid for Sverige nå. Sverige er 10 millioner mennesker som trenger evangeliet. Mm. Og vi tror og vi vet at Gud ga oss og ga Jan en kall til å starte den kanalen. Og vi gikk på vannet når vi begynte. Vi hadde ikke noen kontakter i det hele tatt. Vi kjente ingen. Det var veldig lite kontakter. Og det bygget litt og litt. Og nå vi har rundt 9 eller 10 programledere som står på, som har visjon, som har kallet, som bærer det samme DNA som Visjon Norge. Og noen av dem bor i Stockholm, og noen bor i Göteborg. Så akkurat nå vi kjører 4 ganger fra Stockholm og 1 gang fra Göteborg. Live broadcast, og det er fantastisk. Vi får respons.
Og vi får masse, vi får de svenskene som står på. Vi som nordmenn, vi gjør ikke så mye. Vi allerede gir den til svenskene som de gjør det, og det er det som er riktig måte. Mm. Og, så vi opplever Guds nåde, spesielt siste halvt år, når vi bestemte å flytte studio til Stockholm fra vær i Drammen. Vi opplevde også en litt mer gjennombrudd i dette. Så vær med og stå og be for Norge og for Sverige. Vi ber at Visjon Norge passer på Norge, Visjon Sverige passer på Sverige, og de to kanaler kommuniserer evangeliet 24-7 til de skandinaviske nasjoner. Ja, for Gaudet, jeg må bare si det at etter å være litt innom Visjon Sverige, så er det så flott å se disse overgitte medarbeiderne som står på med de gode nyheter 24-7 i Sverige. Tenk at vi får være Visjon Norge som morselskap og som virkelig er med og bærer evangeliet ut i hele Skandinavia, som vi snakker om nå da, Sverige, Danmark og Færøyene, Island, men selvfølgelig utover det også Finland og ikke minst på web. Ja, og vi opplever også Gud sender oss de folk som har riktig hjerte. Mange av de medarbeidere i Visjon Sverige, vi traffet dem med en guddommelig kontakt, ikke gjennom CV, men vi opplever at Gud bare setter riktig folk for oss, og vi tror at det er en tid at de tar over, de leder den kanalen og lar det gå videre på det svenske kultursans, og de leder det, og de kjører. De har samme DNA som Visjon Norge, de har fire søyler som Visjon Norge, de har live broadcast som Visjon Norge, så det er en søsterkanal, en baby kommer ut av det moren og begynner å vokse og leve sitt eget liv. Og det har litt mer fokus mot ungdommer, og det er mer og mer ungdom som er involvert med oss. Og så vi opplever også at det er litt fokus mot innvandrere, og vi ser mange som de følger kanalen, det er innvandrere spesielt. Svenske ortodox fra Syria, fra Irak. En del ting som de aldri kanskje går til evangelisk forsamling eller frikirke, men de ser på kanalen. Vi vet ikke hvorfor, men det er to ting vi opplevde sist, at mange ortodox som ser på kanalen, og mange muslimer i Sverige som ser på kanalen. Ja. Den tidligere, eller gamle TV-sjefen, Alf Henning Frestad, ringte meg i dag, og han fortalte han og Unni da, kona hans, de hadde vært der borte og fulgt av sendinger, og den var så dypt takknemlig for denne fokuseringen deres, også åndelig, dette med bønn før sendingene som vi legger vekt på her også. Mm. Og det var overgitte mennesker, så den var veldig begeistret. Ja. Så vi har gode nyheter, og tenk at vi får lov til å være med og så ut de gode nyheter i hele Skandinavia. Ikke bare i Moldova og Albania, eller i Norge da, men være med og plante evangeliet inn, som jeg sa, i Skandinavia. Det er så flott. Det er veldig viktig. Og vi trenger bønn. Mest av det trenger det, vi trenger penger og vi trenger folk, men vi trenger også bønnstøtte. Mm. Fordi det er åndelig krig over Skandinavia. Ja. Det er to ting som prøver å ta over Skandinavia. Det er sekularisme og religiøs og islam. De to ting som prøver å ta over. Og det vi tror at Guds kraft gjennom evangeliet kunne ha en gjennombrudd. Ja. Gaudet, tusen takk for at du ville komme hit til studio. Jeg regner med at du kommer også i løpet av neste uke. Ja. Og vi kan oppdatere når det gjelder arbeidet i Antars over oss. Da er jeg tilbake her, og vi er tilbake her i studio, vet du, i Mjøndalen. Og med meg har jeg han som delte Guds ord innledningsvis i kveld. Han bor også i Mjøndalen. Yngvar Pettersen, velkommen hit til studio direkte. Hjertelig. Og du har stått i en lang tjeneste sammen med din kjære Aris. Ja, det har blitt en sammenhengende pastortjeneste i 45 år. Sammenhengende uten et eneste hvileår. Ja, tenk på det. Jeg tror det er ikke selv, men det er sant. Og når du startet i tjeneste, Yngvar, ja, så drømte du kanskje ikke om den muligheten vi har i dag når vi nå sitter her i studio i Mjøndalen. Nei, det gjorde jeg ikke.
Det har jo vært sånne forskjellige muligheter, både med radio. Jeg husker for lenge siden så hadde vi såkalt hjemmestudio, for vi brukte radioene våre i husene våre, og hadde andakt til, fra hus til hus, liksom. Så begynte de spe da. Ja. Og det funket det. Og så har det, jeg har alltid vært, alle steder jeg har vært, så har jeg alltid vært med i radioarbeid. Ja. Men å komme her på Visjon Norge, det, da når man langt. Ja. Det er veldig bra. Yngvar, hva vil du si om viktigheten av å være på lufta som her gjennom Visjon Norge med de gode nyheter? Det er kolossalt viktig. Og jeg har sagt noe mange ganger faktisk, at for å ta meg selv, da, jeg har jo preka mange steder over hele landet, og utlandet også. Men når jeg er på Visjon Norge, og får lov til å holde en kort andakt, eller være med sånn, så når jeg jo flere mennesker på denne sendingen enn jeg vil gjøre hele året for øvrig. Ja, tenk på det. Tenk på det. Ja. Vi må se dimensjonene på det. Så det er mange som i kveld fikk høre deg dele Guds ord. Det er så bra. Og Yngvar, du har vært helhjertet overgitt i kall og tjeneste, og vi har også fått lov å stå sammen her i Mjøndalen, i hver vår menighet. Ja. Men når vi nå sitter i et TV-studio, og hva synes du er viktigst for oss å formidle? Jeg så på de fire søylene. Ja. Da tenkte jeg på at det er flere som har søyler. Islam har jo 5 søyler. Ja. Jeg tror smittevennene også har en del søyler. Og de liksom setter opp ting, så vi har konkrete ting å forholde oss til. Og jeg synes det er veldig flott, de fire søylene som Visjon Norge har. Men jeg, for å si det litt sånn, min øyeblikkreaksjon da, jeg så på det igjen i dag. Dere setter helbredelse først, og så frelse, og sånn. Jeg kunne godt snudd på det. Ja, men det er nok ikke bevisst det der. Nei, jeg håper ikke det. Nei, jeg vil ikke mene det. Nei, jeg tror ikke heller det. For det er det handler om, først og fremst. Først og fremst frelse, så helse. Ja. Ja. Og så lødhjelp til fattig helbredelse, og Israel. Alt dette er viktig, men jeg prioriterer det med frelse aller først. Men det er klart, det gjør vi alle sammen. Vi ber frelsesbønn her hele veien hver kveld. Og ja. Men, Yngvar, evangeliet, det handler jo om hele mennesket. Ja. Det handler om både legedom og i frelsen er det jo egentlig også legedom. Jeg synes det er veldig flott det som Johannes sier i et av sine brev. Ja. Jeg ber om, sa han, jeg håper at min elskede, at du må ha det godt, liksom din sjel har det godt. Ja. Så den indre helbredelse slår ut i en somatisk helbredelse for legem også. Så det indre og det ytre henger sammen. Ja. Og evangeliet og frelsen i Jesus, den rommer alt sammen, hele min personlighet. Ja, ja. Det er akkurat det. Ja. Og i kveld, som jeg sa, skal vi be frelsesbønn. Det er jo det viktigste som skjer. Gud vil jo at alle mennesker skal bli frelst. Ja, ja. Og komme til sannhetserkjennelse. Mm. Yngvar, det sitter kanskje noen i kveld. Og tenker som så. Jo da, jeg hører hva dere sier. At Jesus har forsonet i alle verdens synder og så videre. Men de kjenner at de ikke er regnet med, liksom. Gud har ikke sett meg, kan det være faktisk mange som sitter og tenker på. Jo, det er riktig, Arne. Jeg har møtt dem, og de er så forblindet og så angrepet uten å vite det selv. For at alle mennesker er under angrep fra en satanisk person som bare ett mål, ødelegge, forstyrre, knuse. Og det er klart at alle mennesker er ikke klar over det. At det er gjenstand for en intens åndskamp som strømmer mot dem. Og da er det veldig viktig at vi i dag, da, det er fint du nevnte det, at vi må få fram, at, som du også nevnte,
Guds vilje er alle mennesker skal bli frelst og komme til sannheten. Og så kommer det jeg hadde i min lille andakt, for det er en mellommann mellom Gud og mennesker, menneske Jesus Kristus. Han som ga seg selv den løsepenge for mange. Mm. Og løsningen, å vite at jeg er regnet med, da må jeg feste blikket på Golgata. Mm. I min tjeneste, Yngvar, så har det vært så godt å kunne understreke at Gud, han er en god Gud. Ja. Han er bare god. Bare god. Og jeg tenker på hva Jakob sier i sitt brev. Mm. All god gave, ja, og all fullkommen gave, ja, kommer ovenifra. Ja. Ifra lysenes far. Ja. Hvor det ikke er skifte mellom lys og mørke. Nei, det er helt... Gud er bare god. Det er ikke noe ondt i Gud. Finnes ikke. Nei. Finnes ikke. Gud kan ikke være ond. Han er bare god. Ja. Og hele Guds vesen, sier Bibelen, er kjærlighet. Bare godhet. Og så står det et ord i salmene, jeg husker ikke akkurat hvor. Hans godhet er over alle hans gjerninger. Ja. Og noen kan føle kanskje at Gud er streng med meg, men Gud er alltid et godt siktepunkt. Det hender Gud sender ting i vår vei for å få oss inn på rett bane. Og Gud kan bruke mange ting, men bak alt det Gud sier og alt det Gud gjør, er motivert av hans godhet. Mm. Så Gud er kjærlig, men du har vært indirekte inne på det. Han er også hellig, ja, og han er rettferdig. Ja. Og det er oppfylt på korset. Ja. Det er flott å kunne formidle dette, disse, ja, nyhetene. Ja. Ja. 24 timer i døgnet. Ja. Men vi hadde jo også, vet ikke om det var, i hvert fall i våre rekker for mange år tilbake, så var det noen som faktisk begynte å lære om at noen var utvalgt til frelse, noen var utvalgt til fortapelse, og det kunne vi ikke gjøre noen ting med. Forutbestemmelsen. Forutbestemmelsen. Sant? Og det er det mange meninger om. Det kunne vi snakke mye om. Men Yngvar, forutbestemmelsen. Ja. Den er i Kristus. Visst er det. Ja. Ja. Og forbestemmelsen, den er i Kristus, og den utvalgt i ham før verdens grunnvoll ble lagt. Ja. Utvelgelsen skjedde i Kristus. Når skjedde den? Den skjedde i Guds vise frelse, den dag Jesus sa ja til å bli lammet. Ja. For Paulus sa jo, han døde for alle, ja, men mest for de som tror. Ja, står det. Ja. Det er klart at frelsen er for alle, men du må komme og ta imot det. Vi må ta imot. Ja, vi må det. Vi må ta imot frelsen. Ja, vi må det. Ja. Og nå er vi her i kveld. Mm. For at du som ser på og følger denne sendingen, vel, det er en innsamling for Visjon Norge, og vi tror på et herlig og viktig resultat her i kveld. Mm. Men du som enda ikke har tatt imot Jesus, enda ikke har sagt ja til han, du kan få lov å være med på en frelsesbønn nå. Yngvar, nå skal du få enda en mulighet å, ja, se inn i kamera foran deg, og gjerne knytte noen tanker til den eller de, det kan være mange, som sitter der på valg i kveld. Mm. Og så er jeg med i denne bønnen etter deg, sammen med dem, ja, etterpå. Ja. Da er det viktig å slå det fast. Dette er ikke noe som hverken Arne eller jeg eller andre finner på. Dette er Guds klare, tydelige ord til oss alle. Gud vil at alle mennesker skal bli frelst. Gud vil ingen synders fortapelse, men Gud vil at alle skal omvende seg og leve. Og da kan du ta Guds ord på ramme alvor. Stol på Guds ord, og så tar du imot Jesus ved å be en enkel bønn som jeg skal lede deg i nå. Mm. Kjære Jesus. Kjære Jesus. Takk at du døde på korset for meg. Takk at du døde på korset for meg. Takk at din frelse gjelder alle mennesker. Takk at din frelse gjelder alle mennesker. Da gjelder den også meg. Da gjelder den også meg. Og jeg tar deg på ordet. Og jeg tar deg på ordet. For du har sagt at de som kommer til deg. For du har sagt at de som kommer til deg. Vil du ikke støte ut igjen. Vil du ikke støte ut igjen. Du tar imot alle som kommer. Du tar imot alle som kommer. Og alle som kommer møtes med samme nåde. Og alle som kommer møtes med samme nåde. Takk at jeg får tro på det. Takk at jeg får tro på det. Nå tar jeg deg på ordet. Nå tar jeg deg på ordet. Jeg tar din innbydelse på ramme alvor. Jeg tar din innbydelse på ramme alvor. Og du sa det, alle dere som strever av tungt å bære.
For du sa det, alle dere som strever og har tungt å bære, kan komme til meg og få hvile. Kan komme til meg for å få hvile. Og du ser, Jesus, jeg har strevd lenge nå. Og du ser, Jesus, jeg har strevd lenge nå. Med mange vanskelige spørsmål. Men nå tar jeg deg på ordet. Og så kommer jeg til deg og legger mitt liv i dine hender, både for tid og for evighet. Takk at jeg fra nå av tilhører deg. Amen. Amen. I Jesu navn. Ja. Halleluja. Og var du med i den bønnen, forsøkte å være med i den bønnen, og virkelig mente det, så er det din kveld i kveld. Du har gjort det viktigste valget, og den fremste søylen vi har, det er nemlig at du må bli frelst, og at evangeliet må forkynnes slik på denne kanalen, at du kan gripe evangeliet. Ja. Gratulerer. Ja. Gratulerer med dagen. Ring gjerne hit til callsenteret, så vil vi sende deg en frelsespakke. Men det som er minst like viktig, det er at du tar kontakt med kristne som du forhåpentligvis kjenner, eller menighet på stedet hvor du bor. Ja. For Yngvar, det er viktig å tilhøre en menighet, og være en del av et fellesskap. Det er viktig. Ingen av oss er bestemt til å leve isolert. Vi er bestemt til først og fremst samfunn med Gud og med hans sønn, Jesus Kristus, men samtidig samfunn med alle de som tror har del i samme nåde. Det er viktig. Kan jeg kanskje, en ting jeg glemte, Arne, når jeg hadde den lille andakten, jeg takket hun som sang, så sa jeg Ragnhild, men det er jo Randi. Det er Randi. Ja, hun sang noe stor skal hende deg i kveldsangen. Ja, så bra. Det hender. Det største som kan hende i kveld er at folk følte med oss og sa ja til Jesus. Ja, så bra. Ja. Men vi vet her på TV-Visjon Norge at det er en del mennesker av dere, blant dere som er skrøpelige, dere bor langt ute i distriktene, det er ingen lokal menighet. Du opplever at Visjon Norge er din menighet. Gud velsigne deg. Gud velsigne deg, og takk for at du er med og sørger for denne kanalen, er med å så inn, kanskje din tiende, og du er med, sånn som nå også under denne innsamlingen. Tusen, tusen takk. Det gjelder deg og meg, og vi Yngvar som har tatt imot Jesus Kristus. Ja. Tenk hvor velsignet vi er, og hvor velsignet vi er også når vi er med og sår inn i Guds rike, er med å bygge Guds rike. Og det er du med på gjennom denne juni-innsamlingen for Visjon Norge. For det handler om å, for oss å være, sørge for å være på lufta. Og det handler om å gå videre også for å utvikle dette bygget, for å samle staben etter hvert her i Mjøndalen. Tusen, tusen takk for at dere står med oss her i Visjon Norge. Det betyr så mye for oss. Det er en inspirasjon for oss. Ja. Og takk for at du som enda ikke har hatt anledning til å gi, eller så inn i kveld. Du kan ringe inn. Telefonnummer kommer opp. Du kan bruke SMS-tjenesten. Den kommer også etter hvert opp. Kodord Visjon til 2210. Og det er også en veldig effektiv tjeneste som heter VIPS, som vel også du kan bruke i kveld. Yngvar Pettersen, forstander i Frie Evangeliske Forsamlinger gjennom et langt liv. Og i forrige uke var det vel, så fikk du lov til å være med og være med i Nedre Eike kirke i forhold til begravelse etter Bjarne Stålstrøm, som nå er forfremmet til herligheten gjennom et langt liv. Ja. Yngvar, det handler ikke bare om å begynne, men det handler om å fullføre. Ja, nettopp det. Og det kan vi vel si med stor grunn at Bjarne, han sto løpet ut. Og han fullførte løpet, og så bevarte han troen. Ja. Ja. Tenk på det. Ja, tenk på det. Så nei, det er jeg helt sikker på. Jeg kunne si veldig mye om det, for Bjarne og jeg var veldig tett på hverandre, som venner og som kolleger, og vi var sammen på det nasjonale planet, og vi var sammen i det misjonsarbeidet som vi hadde over hele verden. Så nei, det var en kjempe i Guds rike. Ja. Det var det.
Og Bjarne, han har jo vært noen ganger her i studio, det vil si da nede på Gullskogen, Pukerud. Ja. Jan har hatt den som gjest. Jeg har også fått lov å ha Bjarne Stålsund som gjest, Yngvar. Ja. Og vi takker Gud for hans minne og hans tjeneste. Ja, det gjør vi. Det er jo slik, Yngvar. Mm. Jeg tenker på Efeserbrevet 4:11. Ja. Gud satte i menigheten noen til apostler, noen til profeter, noen til evangelister, noen til hyrder og noen til lærere. Ja. Og vi ønsker å avspeile dette her på Visjon Norge. Ja. For Yngvar, det er viktig at den enkelte av oss som Guds kall ligger over, at vi står i det kallet og i den, det embetet i forhold til Efeserbrevet. Ja. Ja. Hvor viktig det er å anerkjenne hverandres tjenester da? Kolossalt viktig. Det er avgjørende viktig. Mm. For vi er avhengig av hverandre. Mm. Og Gud har gjort det på sin geniale måte. Han har ikke gitt alt til en, men han har fordelt det på flere. Mm. Men sammen er vi en styrke. Og det er veldig viktig, så jeg pleier å si det, at vi må være bevisst vårt kall, bevisst vår nådegave, bevisst hva vårt tjeneste er som, og så må vi ha respekt for hverandre. For meg er hovedord respekt. For en god del år siden nå, så talte Oddvar Nilsen, ja, som var sentral i pinsebevegelsen, ja, redaktør i lang, lengre tid, og, ja, ja, og i det hele tatt, talte på Hedmarkstoppens sommerstevne om den femfoldige tjeneste. Ja. Og så la han frem om evangelisten og læreren, som på en måte lå i hver sin grøft, og ikke helt anerkjente hverandres kall og tjeneste. Det er det som har noe med den fortsatte menneskelige svakhet. Mm. At vi ikke har skjønt, heller ikke Guds tjenere, vi har heller ikke skjønt det, hvor totalt avhengig vi er av hverandre. Ingen kan alene bygge Guds rike. Nei. Det er et fellesarbeid. Skulder til skulder. Og det er riktig som du sier, Arne, det var noen ganger, det var litt, skal jeg kalle det misunnelse, eller ikke nødvendig anerkjennelse av hverandres tjenesteoppgave og område. Så noen ganger så har jeg opplevd det selv, så jeg vet at det er riktig, og det er veldig beklagelig. Ja. Jeg tror ikke det er så mye nå, kanskje. Nei. Yngvar, jeg tenker på en som skulle vært gjest her nå i disse dager, nemlig Gordon Tobiasen, ja, som har stått som pastor, men som har hatt Israel som noe som har vært lagt på han. Ja. Og Gordon, han var jo ute for en ulykke, han datt ned av en stige for kanskje et par uker siden, ned på asfalten og fikk en del brist, var vel i ribbein og i beinet sitt, så vi husker på Gordon Tobiasen. Det har jeg ikke hørt. At han må bare få styrke tilbake. Ja. Ja. Og at Gordon både må få mulighet til å komme hit igjen om ikke alt for lenge. Ja, send bud på ham. Men ikke minst stå i det kallet. For nå tenkte jeg ville understreke, stå i det kallet som han da gjør, ikke minst i forhold til å løfte fram Israel, sin plass. Der gjør Gordon, min kjære venn og bror Gordon, vi har mye godt sammen, der gjør han en kjempejobb. Mm. Han er, holdt på å si, født til det, han er forkalt til det i hvert fall. Ja. Og være spesialist, hvis man kan si spesialist da. Og det er han. Han har en veldig stor visdom og kunnskap om profetordet. Han henter inn kunnskap og erfaring fra det som skjer på verdensarena, verdenshistorisk. Så Gordon er veldig godt forberedt når han doserer eller underviser om profetordet og Israels plass, sentrale plass i profetordet. Ja. Der er Gordon genial. For saken er det, dere, den store, kjære Visjon Norge-familien, tenk om Visjon Norge gikk i svart. Tenk om den dagen skulle komme, hvor vi ikke hadde økonomisk styrke til å gå videre. Derfor så må jeg bare si, Yngvar, til alle i den store Visjon Norge-familien, takk for at dere står med oss, også i denne innsamlingsaksjonen.
Det handler egentlig ikke bare om å utvikle andre etasje, men det handler om å sørge for å være på lufta hele veien. Det er en kamp, det er en åndskamp, men det er en kamp i det hele tatt. Tenk at vi får lov til å være her og løfte fram også Israel da, Yngvar. Som var det folk som gav oss evangeliet. For det var jo det de gjorde. De gav oss, ja, litt sånn firkantet sagt, de gav oss frelsere nå. Gud sendte frelsen gjennom dem også. Ja. Og så gav Gud oss Guds ord gjennom dem. Ja. Bibelen gjennom dem. Så Israel, jeg tror ikke vi aner noe om det. Men jeg tror ikke folk vanligvis, Arne, skjønner hvilken velsignelse vi drar ned over det norske land ved at vi velsigner Israel her på vårt Norge. Vi løfter Israel fram, vi velsigner Israel. Vi taler vel om Israel, vi elsker Israel. Guds folk, det er Guds eiendomsfolk. Og da er det, jeg tror ikke vi skjønner til fulle, jeg tror ikke folk omkring oss skjønner hvilken velsignelse vi som Norge er med på denne måten også. Nei. Så jeg tror velsignelsen som dere får, som vi får, den blir folket til del også. Ja. Det er en dimensjon her som jeg tror ikke folk tenker på vanligvis. Ja. Her sitter jeg fortsatt med Yngvar Pettersen. Og Yngvar, du har stått i tjeneste og kall i nærmere 60 år. Ja. Egentlig over det også. For du begynte egentlig å gå i en retning med en helt annen utdannelse. Ja. Jeg gjorde det. Og det var? Jeg hadde tenkt å bli kjemiingeniør, for jeg hadde vært på laboratoriet i Mjøndalslose i 12 år. Mm. Så jeg visste litt om hva kjemi var, så ja. Jeg hadde planer. Men så kom kjelker i veien, og jeg ser de kjelkene. Det, jeg tror Gud noen ganger sender kjelker i veien, ja. For å korrigere stedkursen. Ja. Men Yngvar, du er snart 84 år gammel. Ja. Og det er ikke så mange som skulle tro det. Men det er mange som sitter og følger med nå, ja. Som er oppe i årene, eldre enn deg kanskje, eller samme alder, eller enda litt yngre, men pensjonister. Ja. Hva vil du si til dem? Skal de tenke at nei, nå er det liksom over? Det spørsmålet der, Arne, det er kun et eneste svar på. Og det er ikke gi deg. Nei. Hver alder har sin betydning, og det gjelder å utnytte de mulighetene med den livserfaring vi forhåpentligvis har fått da, etter å bli pensjonist. Vi må jo ha lært noe underveis, og for vi som da er engasjert i Guds rike, menighetsarbeid, vi har jo nok å gjøre. Og vi har sagt det, vi har mannsmøte i Elvebyen familiekirke annenhver torsdag, og jeg har sagt til brødrene, jeg har hatt en del tematimer der. Jeg har sagt, husk på det, mine brødre. Vi representerer en ressurs som menigheten trenger i dag. Med livserfaring, med våre åndelige opplevelser, med våre nådegaver, så trenger vi å være en ressurs som forfrisker og fornyer menigheten og styrker de nye generasjonene som skal ta over arbeidet. Kolossalt viktig, vi må ikke gi oss. Nei, for Yngvar. Selv om han ikke står i en pastortjeneste eller på den måten i fronten som han gjorde når han var yngre, så handler det om å finne rom for det kallet Gud har lagt over en. Ja, det er viktig. Hele veien et rom er der. Hele veien, Arne, og det er klart, det å være kalt til forkynner, det er ikke noe du har tatt av deg selv. Det er det kalt som ligger bak det. Og jeg tror at så lenge vi lever, så lever det kallet i oss. Og vi må finne en mulighet til å realisere det kallet med de mulighetene, med den livserfaring, men også med de begrensninger som ligger i å være gammel. Ja. Selvfølgelig. Ja, vi orker ikke mye, vi blir fortere trøtt, men vi må være med altså. Ja. Kallet må realiseres helt til jeg slutter å puste. For Yngvar, nå er det jo slik at både du og jeg bor i Mjøndalen. Ja, jeg håper å si takk og lov for det. Ja, og vi har begge vokst opp her. Ja. Vi kjenner mange her. Ja. Yngvar, det må ikke være slik at fordi jeg ikke blir spurt etter som forkynner, så har jeg ikke noe kall over livet mitt. Tenk på alle de vi møter på vår vei. Ja. Nei, det er klart, alle, vi er i tjenesten bestandig.
Men jeg kan jo ikke underslå at det beste plassen det på prekestolen. Å være i kallest i forkynnelsens embede, ja. Det det viktigste. Vi kan realisere vår tjeneste på alle andre områder, men det beste, nå sagt for min egen del, det å være i full aktivitet i forkynnelsen altså. Ja, ja. Og det du. Jeg håper det. Tenk på det. Ja, hva ligger foran deg nå? Nei, nå har jeg lovt å møte. Jeg skal møte til Oslo, jeg skal til Sarpsborg, jeg skal til mange steder. Jeg har trappet mye ned, men jeg fortsatt i farta. Ja. Yngvar Petersen, takk for at du ville komme hit til Studio Direkte. Takk for at du står med og ber for denne kanalen. Og bevis på hvor viktig det at vi ute her gjennom denne kanalen med de gode nyheter. Kan jeg få si før jeg sier takk, at kjære dere alle sammen, det ingenting i denne verden som 100% korrekt. Alt det vi driver med har noe av svakhetene, det med alt det vi driver med, til og med Guds rike. Men se bort ifra alt det da. Og støtt denne kanalen, 100%, den må være på lufta. Den en velsignelse for Guds rike, Guds menighet, og så en velsignelse for folket, landet vårt. Så vi må sørge for, med bønn og midler, og tale vel om kanalen Visjon Norge, slik at Visjon Norge fortsatt kan være på lufta med de gode nyhetene. Gud velsigne deg til det. Ja. Så bra. Takk skal du ha. Veldig bra. For du som følger oss, det kan være slik at det ikke alt du kan gå for, som blir sagt. Slik det også i et menighetsliv og en menighet, ja, ja. Og det som står på talestolen. Det ikke alt vi kan gå for. Sånn det, dessverre. Men tenk, vi med og formidler de gode nyheter 24 timer i døgnet gjennom 22 sendepartnere her på TV-Visjon Norge. Ja. Takk for din støtte i kveld. Og en gang, Yngvar, velkommen tilbake til studio. Takk skal du ha. Nå vi tilbake her igjen i studio, og med meg har jeg en som veldig godt kjent her, som en så viktig og god medarbeider for oss, nemlig Svein Lindseth. Velkommen hit til studio. Tusen. Svein. Du står på sammen med Miriam. Dere har en overgitt tjeneste, og det som du har fokus på, selv om det mye du står i, så bare legger jeg merke til deg at fokuset ditt, det der hele tiden, og det bønnens betydning. Ja, du kan si bønn en livsstil blitt. Mm. Og det et veldig bønnetrykk her på Visjon Norge i forhold til andre steder. Mm. Når jeg reiser, eller når jeg ikke på en måte her, så merker det at det noe spesielt her i Visjon Norge. Og det kan vi takke Jan Hanvold for han veldig opptatt av dette med bønn, sant? Mm. Og det klart at når jeg da ble bønneleder, så jo det uvanlig å lønne folk for å be. Men det bare Herren som har gjort det. Jeg ikke bedre enn noen andre, men det bare Herren som på en måte har utvalgt meg til det. Og så det som du sier, Arne, at det ikke bare bønn for bønnebegjær og alt det som går på det personlige, men til mennesker, men i Visjon Norge, Arne, så ber vi for veldig store ting. Det ikke bare at vi ber for nasjonen og Europa og hver verdensdel og menneskeledende posisjoner som presidenter og konger og så videre, men det klart det for en organisasjon, Arne, som Visjon Norge, så kreves det bønn under alle omstendigheter. Mm. For den minste ting, så vel som den store ting. Det ikke bare det at vi tuftet på gaver fra givere. Du kan si det bare en liten del av det vi ber for her. Men det som viktig å be for, det programmene som vi har. Møtene som vi har. Og forkynnelse. Og at det rent, ekte, og lovsang, tilbedelse, undervisning, vitnesbyrd, og at vi får de rette gjestene i studio, og beskyttelse mot falsk lære og sånne ting. Så det et enormt arbeid. Jeg tenker på det av og til, Arne, at vi sitter her i studio, eller inne på callcenteret her, disse 3 timene. Men en sending, den krever mye mer arbeid enn disse 3 timene. Mm. Og der iblant bønn. Mm.
Så når jeg skal på TV, jeg er jo veldig ofte på TV, men det er klart, med en gang jeg går ut, eller lampene slokkes, og jeg har fått gjort opp listene og på en måte ordnet pulten etter meg, da kobler jeg meg rett på neste TV-opptreden i bønn. Forbereder meg åndeligt. For det er krevende å være på TV, og det er krevende ting vi holder på med. Vi kjemper imot maktene og myndighetene. Vi skal liksom rive mennesker ut fra fiendens klør. Og det trengs det en autoritet, en djervhet. Det trengs det å være påkoblet Guds ånd, den hellige ånd. Ja. At den flyter gjennom oss. Be i tunge. Jeg prøver å be veldig mye i tunge. Ikke bare for at det oppbygger deg selv, men det er klart, da ber du et språk som fienden ikke forstår. Og det er han, på en måte, som vi skal motarbeide, stå imot. Veldig bra, Svein. Jeg tenker også på, når du snakker om bønnens betydning her, hvor viktig vi har at vi har den store Visjon Norge-familien. Ja. I forhold til det å være med og be og oppsagt holde våre hender oppe. Ja, det kjenner vi hele veien. Du kan si, og når du sier dette til meg, så skal jeg snakke for min del, sant? Jeg kjenner at Visjonsfamilien ber når vi står på callsenteret, for eksempel, og det er tøft der. Av og til kan det være veldig stille, det er ikke noe bevegelse på gaveløftene, og det er ikke en telefon som ringer om hverken ene eller andre. Da kjenner jeg at nå er det noen som ber for oss. Mm. Når vi står her ved bønnealtaret, på bønnens time, eller her bønneprogram, jeg kjenner at seerne der ute er med. Vi oppfordrer dem til å være med, men jeg kjenner at de er med. Mm. Og når vi møter folk ute, det trenger ikke bare være på seertreff, det kan være folk som kommer på konferansen, folk som ringer inn, eller folk som vi møter tilfeldig rundt forbi. Ja, vi ber for dere. Mm. Og det er veldig verdifullt. Og det kan ikke måles i, på en måte, økonomi. Nei. Men det kan måles i en åndelig verdi. Ja. Så her er det flere søyler også. Vi snakker om disse fire søylene våre, som vi har fokus på. Frelse, helbredelse, fattige, eller nødhjelp og Israel. Men det er to ben. Bønn og arbeid. Ja. Ja. Og det er klart, når du nevner de fire søylene, så utover frelse og helbredelse som jeg var inne på, så er det dette med at vi ber for de fattige selvfølgelig, og vi ber masse for Israel og den situasjonen der nede. Selv om Gud er kontrollen, så står det der at vi skal være til velsignelse, og vi skal be for Jerusalem. Og her sitter jeg da fortsatt med Svein Lindseth. Og Svein, vi er jo midt inne i juni-innsamlingen, og vi vil nevne noen ting i forhold til det. For det første da, vi tror på nå 80 enheter i kveld. Ja, vi må klare det. Det måtte vært veldig bra. Nå skal vi vise frem de mokka sølvskjene, t-skjene, kanskje litt bedre enn ser dere litt annerledes. Så den som gir og sår inn 8000 kroner eller mer, og du skal også få den sølvskje-serien, om jeg skal si. Ja, og når det gjelder disse mokkaskjeiene, Arne, så er disse skjeiene mindre enn disse vanlige t-skjeier. Du vet, vi er mest kjent med vanlige t-skjeistørrelse, men det er noe som heter mokkaskjeer. Vi kjenner best kanskje mokkakopper. De er også mye mindre enn vanlige kaffekopper. Så dette er mokkaskjeer som er mye mindre enn en vanlig teskjei. Mm. Så det er for, jeg sa det i går når jeg presenterte det, at dette er for eksklusive byfruere, Arne. Ja. Men de er veldig fine. Og der er ikke, du kan ikke se at de har vært brukte. Og helt fantastisk å ha, så for de fleste så er det kjekke til å ha akkurat de skjeiene der. Så en gave på 8000 eller mer, da er de sølvmokkaskjene dine. Men den som sår inn og gir 10000 eller mer, Svein? Ja, da er det sånn at jeg skulle til å si at vi sender dem til fjells hvis de ønsker. For vi har gode Sten på Hallingsgarve, og han er glad i mennesker.
Og han vil at mange skal komme og besøke han og hotellet. Så vi har gjort det sånn, som vi var inne på før, med det samme, at den som gir 10.000 eller mer, får et opphold for to en viken på Hallingsgave. Ja, så bra da. Så dette blir ordnet via sentralbord og sånn. Så gir du 10.000, så er det bare til merke vil til Hallingsgave, så ordner en det med sentralbord. Og det er sånn også, Arne, at dette har jo låget nede en stund, siden det har vært litt frem og tilbake med hotellet. Men der er noen som står på vent også, ikke våre der oppe, og det gjelder fortsatt. Så de må bare ordne dette med sentralbordet. Ja, ja, men så bra. Takk for at dere står med oss denne siste timen nå i kveld. Det blir, og det er så bra. Men Svein, dette med bønn, det er det som først og fremst ligger på ditt hjerte. Ja, og da tenker jeg på be, så skal du få. Det er forbundet masse løfter i Guds ord om bønn. Og til å ha kommunikasjon med Herren, sant? Daglig, det som jeg var inne på i starten, det er en livsstil. Det er liksom drivkraften i den troende sitt liv. Og for å poengtere dette med viktigheten, så står det flere plasser. Be uavlatelig, be uten opphold. Vi skal be for at vår glede skal være fullkommen. Det er to av dere enige å be om i mitt navn. Det vil jeg gi dere. Og så videre. Og troens bønn skal reise den syke. Så bønn er også med tro å gjøre. Mm. Så det er klart, det er en kommunikasjon med Herren. Det er ikke bare sånn at vi tømmer hjertene våre for elendighet og plage og smerte og sorg og det som er vondt. Men kommuniser med Herren. Jeg vil oppfordre deg, du som ser på. Snakk med Herren. Ha en dialog med han. Ikke bare en monolog hvor du øser ut den ene veien. Men ta deg tid til å lytte. For Herren, han vil snakke med oss. Han vil fortelle oss. Og han vil rettlede oss. For det du også vil med det du sier, Svein, det er å oppmuntre alle de som sender inn bønnebegjær. Og det skal de fortsatt gjøre. Men være bevisst på at Gud hører deres bønner også. Absolutt, og jeg tenker også på det, hvor viktig det er å takke. Mm. For vi får de samme bønnebegjær, og veldig lenge kanskje, det står akkurat de samme ord, og mange sender inn, og det kan du bare fortsette med, dag etter dag. Men når vi ber for disse, sant, så da kommer vi liksom over i en annen modus. For at, da har vi lagt dem frem for Herren, da er tiden inne for å begynne å takke for bønnesvaret. Mm. Så jeg vil oppfordre deg og oss alle til å bli enda flinkere og takke Herren i hverdagen for det små ting, så vel som større ting. Takke han på forhånd for bønnesvaret. Ja. For Svein, det er jo det du er inne på nå, veldig viktig for å være med å skape tro. Du, de som opplever bønnesvar, hvor viktig det er å ringe tilbake hit til TV Visjon Norge, fortelle at Gud har gjort legedom, hva det måtte være i livet deres. Jeg har reflektert en del over det siste, Arne, og jeg bare tenker på, du kan si, vi skal inn for Faderen, og på en måte bli dømt for hva vi har gjort og ikke har gjort for han. Så det er en veldig viktig del av vårt troende liv, at vi bringer frem takken for å inspirere andre, for å hjelpe andre, og for å fortelle om, så du sier, hva Herren har gjort i den enkelte sitt liv. Ja. For det er mektige ting. Det er det, vet du. Så, og det er kanskje ikke mange tenker på, Svein, men hva det betyr at den ene kommer tilbake, som de gjorde, kom til Jesus, det var ikke så mange, kom tilbake og takket for legedom, hva det vil bety for mange, mange andre der ute. Det vil det, for det vil skape tro, ja. Og det vil også skape en inspirasjon for å få flere til å be, for å få flere til å sende inn sitt bønnebegjær, men også for at flere skal komme frem med sitt takkeemne. Svein, vi har et innslag som handler om bønn i Visjon Norge. Ja, jeg er veldig spent selv, for jeg var jo den som ble filmet og intervjuet. Jeg har ikke sett det selv, så jeg blir veldig spent av å se det. Men det viser litt av min hverdag, kan du si.
Det begynner faktisk i stova hjemme hos oss, og hvor vi samtaler litt omkring dette med bønn. Og jeg går da opp, jeg er så heldig og privilegiert, jeg bor 120 meter fra bønnesenteret, så jeg går opp dit, og vi har filmet litt fra bønnerommet der, og viser litt på en måte, jeg skulle til å si dagsorden, men i alle fall det vi ber for, bønneemnene som vi ber for. Og det viser dette berget, som jeg kaller det, med alle bønnebegjær som vi har hatt her nede. Mm. Veien og gangen i det, for vi tar dere og filmer meg når jeg sitter på telefonen, tar imot bønnebegjær, og hvordan vi på en måte behandler et hvert bønnebegjær. Og bønnealtere. Så spennende. Og mens du ser dette her, så kan du ringe inn også. Kanskje litt vanskelig å kombinere, men det er viktig for oss å løfte fram at du er med i denne juni-innsamlingen, enten gjennom på telefon eller SMS eller Vips. Men nå skal vi få innslaget med Svein Lindseth. Siden TV Visjon Norge er en TV-kanal, går det meste av våre ressurser til å lage gode og innholdsrike TV-program. Men TV Visjon Norge er så mye mer enn bare en TV-kanal. Det er Guds kjærlighet for mennesker som driver kanalen, og det er den vi ønsker å formidle på alle plan. Ikke bare gjennom programmene våre, men også gjennom nødhjelp og ikke minst forbønn. Siden forbønn er en så viktig del av vårt arbeide og helt avgjørende for fremgang i Guds rike, var det naturlig å ansette Randi Filtvedt Johansen og Svein Lindseth til å be på heltid. Vår bønneleder Svein Lindseth har vært ansatt i Visjon Norge siden 2011 og forteller om viktigheten av bønn. Ja, du kan si bønn er, altså Visjon Norge er fundamentert på bønn. Og vi må ha bønn og et bønneliv, et levende bønneliv, et pulserende bønneliv for at ting skal fødes fram. Vi ber jo for alt her, sant? Vi ber ikke bare for visjonsfamilien som er våre partnere og givere, men vi ber også for den minste ting og for den større ting. Ansatte, de som har program her, hvilke type program. Vi ber for hver TV-sending, og vi ber for prosjektene som blir lagt, og i møtene, i praktiske møter også her, så er det ofte bønn. Når vi har møte i redaksjonen for eksempel, så er det bønn før vi starter med det praktiske, for liksom at alle skal være forankret i en enhet for Herren. Og bønn må til for at Visjon Norge skal eksistere økonomisk sett, og bønn må til for at arbeidet skal utvides og vokse, og at vi skal nå flere mennesker. Husk på at vi har kamp imot makter og myndigheter. Hallo, ja, velkommen til TV Visjon Norge. Du snakker med Svein Lindseth. Tusenvis kontakter oss med sine bønnebegjær, blant annet via callsenteret. Bønnebegjærene blir skrevet ned og bedt for, og etter TV-sending blir de lagt i glassmontret, for så å bli brakt til bønnesenteret når montret er fylt opp. Labaramanaki, shabaramanaki, hibiandori. Bønnesenteret besøker Svein daglig. Hit går han tidlig om morgenen for å be for de mange bønnebegjærene. Disse bønnebegjærene har kommet inn til Visjon Norge de årene jeg har vært bønneleder. Da tenker jeg på den verdien som et hvert menneske representerer. Jeg tenker på at når du sender inn ditt bønnebegjær, så er det mer enn disse ordene som står på disse sedlene. Det er en person som ligger bak, sant? Det kan være smerte som ligger bak. Det kan være nødrop som ligger bak. Det kan være en person som er i sin dypeste nød, depresjon og fortvilelse. Det kan også heldigvis være glede, og ting som på en måte er mindre alvorlige, men som er like viktige i forhold til å få et bønnesvar. Så dette er ikke bare ord, men dette er liv. Men det er ikke bare bønnebegjærene som blir bedt for her på bønnesenteret. Bønnetavlene på veggen viser nettopp det. I tillegg til Norge har vi et globalt bønnefokus, hvor Israel har høy prioritet. Når du sender inn dine bønnebegjær til Visjon Norge, blir de altså fulgt nøye opp av vår bønneleder, og viser mange frukter av dette arbeidet.
Vår partnerpastor Hans Jakob Bekken er daglig i kontakt med seere og fryder seg over de mange takkeemner som kommer inn til kanalen. Her har vi, ja, det må være minst 15 kilo med permer, faktisk. Takkeemner. Der satt en mann og så på predikanten på Studio Direkte. Predikanten talte ut om en mann som hadde vonde knær og ba vedkommende legge hendene på det smertefulle stedet. Smertene forsvant umiddelbart, og helbredelsen, den har vart ved. Dette skjedde så langt tilbake som i 29. september, og han er fortsatt frisk og kan gå lange turer uten smerte. Resepsjonsansvarlig Marianne Sandnes gleder seg også over hvordan Gud rører ved mennesker gjennom kanalen. Jeg har jo et eksempel her. Dette kom på Facebook da. Og det var en som gjerne vil takke oss. For han begynte å se på Visjon Norge 2 måneder før han tok imot Jesus. Og det er litt fint med at han skriver at han sto ved et veiskille og ikke visste hva han skulle gjøre. Og så var det det med TV-en og det at vi også anbefalte å komme inn i en menighet. Og så sier han liksom her til slutt, jeg skal be for dere fremover at Gud bruker dere til å nå mennesker som meg og lede de til hans kjærlighetslys. Og så vil han takke Visjon Norge, så viste han at Jesus finnes, og viste han veien til frelse. Så det er bare en av flere. Og da blir vi også glad når vi får sånne meldinger. Ja, det er når vi får lov til å se fruktene gjennom vårt arbeid, ved at mennesker blir frelst og helbredet, at vi ser at det er verdt alt sammen. Det som springer ut av kanalen er et resultat av bønn. Og bønneleder Svein Linseth tar jobben største alvor. Jesus, Jesus, Jesus. Takk for at du ble såret for våre overtredelser, du ble knust for våre misgjerninger. Ja, Svein, har løftet du fram en viktig tjeneste her på Visjon Norge. Vi fikk så vidt se Jan Hanvold gå imot bønnealteret som står ved siden av oss her. For si litt om det også. Slutt, ja, i forhold til det. Ja, det er med største ydmykhet og takknemlighet, Arne, at vi får lov til å be for så mange mennesker, så ca. 300 000 navn, om frelse, og får lov å stå og tale ut Guds ord over disse. Du og ditt hus skal bli frelst, alle våre barn skal være lært av Herren, og deres fred skal være stor, og du skal vende fedrenes hjerte til barna, og barnas hjerte til fedrene, blant annet, sant? Og kanskje det sterkeste med hele bønnealteret, det er å få lov å be for bønnelister til personer som allerede har gått hjem til Herren. Mm. Det kan være en bestemor, en bestefar, eller en forelder, eller en annen person som har sine og har hatt sine i sitt hjerte, som har sendt inn for at vi skal kunne stå i sammen med han eller henne. Mm. Så blir vedkommende tatt hjem til Herren, og så får vi fortsette å be for han eller hennes navn. Mm. Det synes jeg er veldig sterkt og veldig spesielt. Det er veldig intimt og viktig. Mm. Så det er med den dypeste takknemlighet for den tilliten du viser når du har sendt inn navnet til dine kjæreste. For det er klart, Arne, familiene og de som står oss nærmest, det er deg vi først og fremst tenker på når det gjelder sjelas frelse. Flott, Svein. Vi er da inne i den snart siste halvtimen av denne kvelden, Svein. Og onsdagskveld, den 19. juni. Og vi er midt inne i, eller begynner å komme midt inne i juni-innsamlingen. Hvor viktig er juni-innsamlingen for oss? Ja, det er kanskje den viktigste innsamlingen i året. Ja. For TV Visjon Norge. Det er klart det at vi opplever kanskje at det er lettere å samle inn midler til misjonsprosjektene i Israel og den type ting, enn fundamentet, flaggskipet Visjon Norge. Men uten Visjon Norge så vil det ikke bli hverken ytre misjon eller Israel-sendinger. Og så er det også sånn at i juli da er vi rundt forbi mange steder med flere kameraproduksjon og opptak og direkte sendinger av konferanser. Så det blir ikke noe innsamling da, og det skal også betales lønn til arbeiderne i juli og andre utgifter som skal dekkes inn. Sånn at vi trenger en veldig god innsamling i juni, siden det blir ingenting i juli. Mm.
Og så er det i tillegg, så en var inne på i forkålsenteret akkurat nå, hvor det er et akutt behov for oss å bli ferdige med annen etasje her. For å få kontorfolket samlet, i hvert fall TV-folk og redaksjon, og det som er med selve programmene å gjøre. Og det koster, det er klart, med ventilasjon og oppgradere det elektriske og rominndeling og kontorlandskapsløsninger. Men dette er et trygt sted å være. Dette er en bygning som er regulert og godkjent for media. Og vi har vist tidligere i vinter at vi snur oss kjapt rundt her på Visjon Norge, takket være trofastheten i våre givere. Og igjen, Arne, så tror jeg med hånda på hjertet at våre seere står med. For det er en kamp. Det er ikke noe effektivt og enkelt for oss å være spredt så mye. Vi snakket om det før jeg kom på TV her, hvor vanskelig det er til å få samlet troppene i bønn, for eksempel, når en er på så mange steder, og den daglige kommuniseringen, vel, her med mobiler, vi har sosiale nettverk og så videre, men vi har likevel avhengig av å være i sammen. Face to face, eller ansikt til ansikt, og sånn. Så det er klart at denne juniaksjonen her, den er kanskje viktigere enn alle andre juniaksjoner til sammen. Ja. Tusen takk, Svein, og tusen takk til alle dere som står med.